Hei, jeg heter Liliana Haaland, og jeg er tidligere vinneren av Årets sjømatkokk 2021. I dag skal jeg lage lettpochert lysing med pannestekt spisskål, råmarinerte blomkål og smørsaus. Først, før du skal begynne, så er det veldig viktig at du setter på panne, og den skal være ganske varm, for vi skal svi av spisskålen. Deler vi spisskål i fire, eller ønskende mengde som du skal serveres til. Veldig viktig at du har de i båter, for da får du ganske fint sånne båter i overflat. Så vi venter litt på pannen, så vi har litt olje. Og så legger vi spisskålen ned i, så i mellomtiden når spisskålen lå i fammen, så skal vi porsjonere opp fisken. Da har vi en loinfilet av lysing. Du kan få det på butikken. Hvis du spør butikkfiskehandleren at de kan skjære det for deg hvis du kan ikke filtrere det. Så det går som ca. en håndneve størrelse. Det er ca. så stort. Vi kjører ca. to porsjoner. Spisskålen begynner å kose seg og begynner å gi litt farge. Så hvis du ser, så får vi litt farge, så snur du bare andre siden. Så det blir litt jevnt. Karamellisert det på begge siden. Og så vi kan skru litt ned varmen til ca. middels. Drysser vi litt salt på lusingen på begge sider. Så lar det ligge et par minutter. Da er det veldig viktig at du har en mild kjele med litt vann og mye salt. At du smaker nok salt. Så i mellomtiden når vatten koker opp, så skal vi snu kålen. Sånn. Og så kan vi ha på smør. Da smøret smelter litt. Så vi kan ha litt urter, som for eksempel timian. Da har smøret brunet seg litt. Så kan vi gjøre sånn som dette. Skrur man litt på lav temperatur, at den koker på bunnsiden. Så i mellomtiden når kålen bare lar det kose seg i lav temperatur, helt til vi skal servere den. Så begynner vi å se på vatten, hvis vatten har begynt å koke opp. Da skal vi legge ned lysingen i vatt. Så i mellomtiden vi kan faktisk lage litt råmarinerte blomkålsalat. Ta av stilkene. Der du, kålen begynner å nærme seg. Deler blomkålet i to og fire. Og så kutter du de i strimler. Så der har du blomkålbiter. Har du litt solsikkeolje. Mandonsalt. Og så litt pepper. Så litt kruttet gressløk oppi der, så rører de egentlig bare sammen. Sånn. Da er den klar. Vattnet begynner å koke opp. Da skrur man egentlig på lav temperatur. Så lav som mulig. Da kan vi begynne å legge på fisken. Legge fisken ned i kjelen. Vi bare lar den ligge ca. 5-6 minutter. Når kålen er klar, da flytter vi bare over på et brett. Så den får ta og renne av seg. Alt det steikesmøret. Det er ganske mye smør. Sånn det skal være. Jo mer smør, jo bedre. Salt på toppen, så den er klar til serverings. Og da skal vi lage smørsaus. En kjele, 100 gram smør. Vi lar den smelte opp litt. Usaltet smør, selvfølgelig. For da kan vi salte sausen etter hvert. Ellers så blir det sausen alt for saltet. Så i mellomtiden smøret smelter. Vi skal ha den ganske gyllen. Du ser ut som lysingen begynner å bli klar. Da er det veldig viktig at du har en sånn hullskjei, eller en flatskjei, eller en fiskeøse. Så det er enklere å fiske opp fisken. Da er fisken klar. Tar du ut av vatten, forsiktig. Da smøret begynner å bli nesten gyllene. Hvis man bruker en visp, så får man skrape opp alt melkeproteinen som karamelliserer seg i bunnen. Så det er alltid gode, får vi det med oss. Sånn, da er den akkurat sånn som vi skal ha det. Så skrur man på lav temperatur og setter den på siden. Det er veldig viktig at du setter den på siden, ellers så kommer smøret til å brenne seg, for den er fortsatt ganske varme. Da har vi brunet smør. Så skal vi bruke litt fløte. Har i ca. 2 dl fløte, så rører man rett og slett bare sammen. Så setter man på varmen igjen, og så lar den koke seg ned. Så skal vi ta og ha litt
salt og litt epleddik. Skal vi begynne å legge opp. Så for å dandere retten, så først kutter man kålen ca. tredjedel. En bit lysing, marinerte blomkålsalat på toppen, så litt smørsaus på toppen. Da det er enklest og kjappest lysingretten, så jeg vil gjerne anbefale til sommeren.